Nå er jeg tilbake, og jeg har vært på en liten shopping i dag. Ville bruke litt av konfirmasjonspengene. Så jeg tenkte å vise dere det jeg kjøpte, og husk å svare på min giveaway. Dere har frist til i morgen, altså fredag. Men nå tenkte jeg kunne begynne. Kunne begynne på det der jeg gikk inn først. Det var på Gina Tricot. Så jeg greier å zoome inn riktig her. Der kjøpte jeg en slags lang singlet. Det var på salg, I think, ja. Kostet 50 kroner på salg. Hadde kostet 100 ellers. Ser sånn her ut. Det var veldig lang singlet. Og frempå så står det My love, keep your head high, follow your heart and fly, hold my hand tight, the city is yours tonight. Jeg bare digger den skriften. Og den er sykt fin på sommeren, og i dag så har det vært skikkelig varmt. Så, jups. Den kjøpte jeg på Gina på, mer, og så var det... Da kjøpte jeg en pudderbørste. Den var på salg til 10 kroner. Jeg har ingen pudderbørste. Jeg har mistet den andre, så jeg trengte en. Så da bare kjøpte jeg en. Powderbrush. Så det var det jeg kjøpte på Gina Tricot. Det er så varmt ute. Så i dag så har jeg på meg shorts. Og så en topp og en cardigan. Og så gikk vi vel inn på, hva var det da? Jo, shoe day! Der kjøpte jeg to sko, nei to sko, det heter et par sko. Ser sånn her ut. Skal vi se om jeg får dem opp igjen. Nå ser jeg, de ser sånn her ut, det er så fine! De var på salg til 99 kroner, hadde kostet 200. Og jeg bruker som regel 38-39 sko. Mens de her så sa dama på, som jobbet i butikken at man måtte ha to størrelser større. Så her ble det jo 41 da. Så jeg likte de, og de er så fine. Og det er så mykt og deilig stoff. Så de kom på 99 kroner. Og de ble så fornøyde. Og så kan jeg vise på hva jeg kjøpte på Hennes Merit. Kan man se? Det her kjøpte jeg noe som jeg hadde lyst på veldig lenge. De der Realtek Nix. De børsene. Den gule der. Gull, ja, oransje gule. Denne for foundation. Og concealer. Den lilla er fra Shadow Brush. Og den rosa er for powder, blush and bronzer. Så er det med en liten som det koster på. Den koster 300 kroner. Og jeg har alltid ønsket meg sånne. Så her er den. Og så kjøpte jeg disse, Nude Eyes. Kostet bare 20 kroner, så. Og her inne så er det sånn, på hvordan man skal gjøre det sånn fint. Det ser sånn her ut. Der står det jo nummer 1, nummer 2, nummer 3. Og her står det 1, 2 og 3. Og så der er det øynskygge. Og så er det eyebrow, som man kan gjøre her. Sånn har jeg alltid hatt lyst på. Så det var det jeg kjøpte der. Pluss noen små ting til giveaway. Noen små ting til giveaway. Og så er det to siste ting. Og det ene, det er et mobildeksel. For jeg har jo kjøpt meg iPhone 5S. Som jeg bestilte på mandag. Og den kommer vel nå i helgen en gang. Så jeg kjøpte meg en deksel for å være
for å ha et deksel. For jeg hadde iPhone 4S før, så greide jeg å knuse den. Og da hadde jeg ikke sånn som går helt rundt, så hadde jeg bare sånn plastikkdeksel på aktiv. Så kjøpte jeg sånn der wallet case på Teknikkmagasinet. Og den var på salg. Den ser sånn her ut. Og den ser jo veldig bra ut. Veldig fin og sånt. Og den siste tingen, det var bikini. Jeg har to bikini. Har en i mørkerosa, som vi kjøpte for barnehagen for 3 år siden. Den er for liten. Så har jeg en som vi kjøpte i fjor, men den er for stor. Så her frem til akkurat den passer. Så jeg skal ikke vise størrelsen. Det synes jeg er litt teit. Skal prøve ikke vise størrelsen. Den ser litt stor ut. Men de her var veldig små i størrelsen. Så de ser sånn her ut. Med denne bikinien til. Den er rosa, det kan man trygt si. Så det var det jeg kjøpte. Og jeg har planer om å lage masse videoer i helgen. For da har jeg ikke noen planer. Så jeg håper at jeg får til det. Jeg håper jeg får til en sånn liten sminkevideo. Eller så håper jeg på en... Ja, hva er det jeg håper på egentlig? Jeg bare håper å lage videoer, for jeg elsker å lage videoer. Og jeg håper at dere får en fin dag og likte alle kjøpene mine. Så trekker jeg ut 2 heldige vinnere i morgen. Ha en koselig dag!